gjør et stort video. Jeg husker om hvordan Satan har vittløyt førja folk. Hvordan han finner førja folk at fevna og teka tilsyn som er skildut. Nekka som ta Eva smadrangur var nekka som var så ræveligt at hvert mannsbaden visste at hatta gjer ongen, hatta her, altså man hørte at det som tås om til sodomi, altså. Det som man i det har givet et nytt høyde, og podrada og sugrada, og borrøyta i hver stov i siste 20-15 år, og nu gautekka ölltakna plane. Jeg sier der ta Eva smadrog, jeg minns det vel. Nei, jeg vet ikke hvordan gammel jeg vil være, men jeg hørte akkurat at hæsen mæveren her, hva han er gjørst. Men ungen levde jo hæsen her. Nå hæsen her, han. Pass på han den her, du vet. Og det var bare til at han hei, at det var kommet ut, han hei gjørst. Han er gjer. Men levde han såles nøy? Sjálvan det ikke. Kvoi? Det var en skjemtargjer. Skjemtargjer, så andre menn levde saman, og andre menn gjør det her dagligt. Nå det var kommet ut at det varst. Hva han er prøv på en nør manne, eller gjør det vi en nør manne, det varst det? Og lykka hvordan skal jeg åra det? Lykka lyte som det har vært ha, og lykka lagt som det har vært ha. Han den gjeren her. Det hadde en gjer. Lykka lyte som han var, og lykka myrsk. Hon fylte 20%. Og i det har man kappat i hødde så at hon fyller 50%. Og i hoan av falskje. Hon var 50% rævelig og skiten og fotlig skam og måtte ikke gjerast. Lykka løs har man kappat det bare fullkomlig av hødde. Nå er det 50% i ordan. 50% i ordan. Og du får 4 måneder. Hvis du sier det, være hatt her. Og sannløgjen er tann enn at ongen hatt her. Du hatt ikke nekka som du erst. Hatt det finnes det ikke ui gen og noen, eller at det finnes det ikke ui tunnen kroppe, at det finnes det jo noen forskruv av en sinne, og noen myrkja av en hjärta, som så løyer det ut ui. For det første, så først du halda til at heter han som du erst. For tog du sier til at heter han som du erst, så merker det slett ikke at det han som du erst. Det merker bare til at det det som du helter, og det det som du sier. Det det eneste det merker. Så finner man King James Bibelna. Den gamla 400 år gamla Bibel. Nudjar Bibler hava ordet homosexual standandi i teksten. Og i 4:6 homosexual. Og det det som jeg vil inn til. Jeg vil røyna gjette stort. Til det at jeg vil si der til at Satan hever vittløyt falskje vi øynun åre som han hever funnet på. Homosexual til et nytt år til yngre enn 1823. Det oppfunnet jo enn for 1830. Og så det
det vår uiklatt avvisa tanka, avvisa ideologi, og så det året borrørt, og teker du det året inn, så fyllt allar til konnotasjoner. Det fyllt bagasja vi, alt det som er sagt det, hva det for nekka. Det fyllt vi. Sørst du, a sodomite og en homosexual, det ikke det samme, selv om gjeren det samme. A sodomite, det hva det? Sodom, og det Sodoma. Ja, det ein som i det gjør som mennene i Sodom og Gomorra gjør det. Og så hoksa du. Du først inn i Bibelen og kommer ut at vi bibelskare mening om at det her, hva det for nekka. Kan hon så være forkjært? Så var det ikke. Du får denne bibelska mening om at det her. Og Paulus oppleter at det her, spittling menneskene oppleter Paulus og i Romerbrevet 8. Og sier hva hender. De kjente god, men skått ikke å kjenne han til å låte kunnlagan gleppa, og god gav deg til opp til at myrkja sinne, og til at gjøre dette her og det her. Og så kommer det bøyna veien. Det kommer som det første. Konen først, for å brenne og gjerne mot konen og gjøre det som kjemtar gjør. Og så mennene. Og så mennene hoksa der til. Og det selv om Satan vil lumpa dekon, vi har djeva dekon nytt år og innføra nødjan tanka og få dekon tåsa, ta du brukar året samkjent, eller homoseksuell, så det akkurat som en laknalig grøyning. Han eller hon Altså, du må ikke si noe mot i honom, han samkjenter. Til hans kinslige samløyge. Det det i øvrig ikke, og han ikke samkjenter. Og kinslige samløyge slett ikke til. Det bare ein kinslige samløyge. Ein. Du mevor, så du få der kono. Tøyna kono. Og du konofolk, så du få der tøyman til en annan kinslige samløyge til. Ikke Guds bok. Sørst du, nu tar du høyret her, altså det så rævlig for deg. Men de som av munnen aldre, halvtrus eller eldre, de skulle under 30 år atter. Ja, sånn var det tingene. Ja, jeg minnes også i omkran som det søtt at det her om, og skammene og rævlighøytene rundt om alt her, det ble fullkomlig hussa og sussa borster til som man bor i Kina. Som man bor i Kina, som kvært, som nekka som har til heimeskapen. Ikke en gang her. Det har ikke en gang heimeskapen. Det har ankastens heima. Det har ankastens heima. Og det stadvekt han samme rævlige kjemtargjeren til alltid å være, og god i himmelen og døme det akkurat som han alltid har gjort. Da sier han tverrferer og i sin Norge at han kommer å gjøre. Vet hei som søtten i tøyene for å gjøre som å gjøre, som det gjør det i Sodom og Gomorra. Han kommer å brenne det i elden. Romerbrevet 8. Fra Nøytjan. Og i føreske King James. Jeg tog at det som kan være vite om god ei sunt og i tøymon, tog jeg god til sunt tøymon til. Fra 18 heldur. Tog jeg vrøye gods vil oppenbæra fra himne i møte i øtlun av godelig løyga, og euratvise tja mannen som halda sannløyganen og i euratvise.
av tog at det som kan være vite om god, ei sunt uthøymon. Til god hever sunt om det. Det et eller annet, Guds ord sier at han har lagt avløygan i røyken ødel, og vi har en samvisko. Hvis hun ikke vil dulma, så det noe her som kan løye det, hvis du lurer etter det. Ikke så at han sier at du kan spille lurt etter den samvisko, og ikke etter Guds ord, men ta det høyre Guds ord, så reker det, da setter du den samvisko på plass, da vet ikke han oppatter. Hvis du har dulmana, hvis du overhøver vil lurta. Dolma, du skiljer hva det at dolma, det at få sova. Du hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldaren her, du klarlige satter, til såsna gode sundagen da, og i skaparversen, du klarlige satter, verande fætagir av tøym loten som gjørter, der av skjønlige lotner, som vi ikke suttja, fra skapan veraldaren her, det klarlige satter, det som vi ikke kunne suttja og skilja, det kan fætast av tøym loten som gjørter, det vil säga, det som vi suttja. En ta hans evige måttor, hans evige kraft og vald, det fæta vi til skilja av tøy som vi suttja og i skaparversen. At det skapt, en ta hans evige måttor og god hødd, så at tøy utan ombering. Du har ankan omskyldning, du har utan ombering. Av tog at du tar kjent og god, du med du tar han ikke som god, og heldre være takksam tar kjent og god. Øynafyr, menneskene kjente god øynafyr. Men om du med han ikke som god, og heldre være takksom. Men gjør du fafongder uisunnen uimyndanon, det kan du sart fyr der, og huksar, og drøymer om å gjøre. Til fantasieren, gjør du fafongder uisunnen uimyndanon, og tar av favetskutta hjärsta vær vi myrkja vi myrkja ist. Tar av favetskutta hjärsta vær myrkja. Vattande seg sjálvar å være vysar, gjørdus tar darar. Så for det vatta seg være så rævlig vysar. Jeg har funnet en annan kunnløyga, og en annan kunnløyga, vysynden har lært av sannlagan om det hele. Og så helt det være vysere enn alt det som Bibelen sier. Og så vysynden liggende ur enn de annan. Helt fra hvordan alt var skapt, hvordan alt var til, og øyne til hva en form til deres gjøren hever, gjøren ikke rundt. Skal gjøren være rundt som en klauta, så en formel her. Så en formel her. Som du kan råkna hvordan jeg hon er boa. Men den formelen heldig slett stikk, ta du fært av mata. Folk har mata alle stedene. Begge vatten og land, du nere i Sydamerika, her så rævlig, her er allmektigt økje. Øynastan i Sydamerika, eller det lykka inn i Antarktis. 3000 kilometer, fær kilometer størst økje. Her som vattnet er med vattnet er så tottna, og her som det er bare pura slatt og flatt. Og du kan mata det her. Her er ingen kurva. Du kan mata det. Og så først du vi en lasara her et vatten som er 32 kilometer lengt, og det pinnastilt til kvöld, men er hinmena videre hesmena, og så har vi den grøna lasara vid lysa 25 centimeter opp fra vattnet, til vi får egentlig sværlagre, og så et spegl herbant. Og vatten, og under lasarastralen fer snøra, men så sarsta hun for lysande. Og en vattnet som og en øke som er 32 kilometer lengt, her øyde det være en bøye av 8,5 meter.
8,5 meter. Det er så høyt som trutjer, mer enn trutjer menn, 4 menn. Men det er ikke her. Det er så pura slatt. Og hever du en såkalt runding, som tar seg gjøren av verda. Ja, så må han bøyen, må han være atlastegn. Og her som kjekt for er, og her som vatten er, her som, tar man være atlastegn. Annars er det ikke her. Og det er ikke her. Ja, men så er Jørgen fløt. Og det er hun. Og det sier Bibelen. Hun sier det, pura klart. Ja, men så er det det. Og så hever visenden fortjert. Jeg lett ikke ut hvert vers i hvert, og hvert er av helt i siste 500 år. Det kommer å komme fram, og det kommer å være allmenn vitan, øynafer, og i tusenarrøyden, og i kvossfer, at Jørgen er stadig fløtt. Og det er ikke til at hun fløyter sånn. Nei, vi er en allmektig galve. We are not on a planet, we are on a plane. On a plane, P-L-A-N-E. Hvor er det teg vekk og i planet, så hever du sannlagen mot høyla. We are on a plane. Så fyrir vi er her i Rom 8, og brøtt og dørt hins og forgangelige gods ivrøyene mynd, gjørt luk forgangelige manne, og folklån og ferfatten djauren og skridsjiktun. Nå fyrir det tilbya det skapar jeg i stedet for skaparen. Først vegna godårsning gav tar opp til eurøynsko. Jøgnum gyrndunar av tar øgnu gjørstum, at vann er som egen lika om sunnamiddelen, hatt er siløyse. Men det kommer først, dollars og Dallas kom først, er en ødlanda samkynning som i det vil pumpe ut i stoven her. Hver det ønnerste stov og i landen og gjør noen ding-dong-varpe. Hver er brøtt og sannløyga gods ivrøyene liggen, og tilbøv og tjene av skapningen og møyre enn skaperen noen, som er valgsignet av dem over. Amen. Det er brøtt og sannløyga gods ivrøyene liggen. Kringvarpe. Det er alt liggen. Alt det her tar pumpa om samkynne. Det er fullstendig innantømt. Sjølt året tar bruka er en vidløying. Det hadde tar brukt det året som egentlig er sannløysen om det, så du mittar. Så er alt det som tar knuta et, hesten her, angande vunnet inn. Så jeg tror alltid huksa, så du mittar. Det løyer alltid til Genesis kapitel 9. Her som du sørst, så du mittar, og hva god gjør du vittar. Og Bibelen er en høyld. Du sørst at her, og så leser du Romerbrevet 8 her, og han sier her. Og så leser du Petrusbrevet og Judasarbrevet, og 4 Korinth 6:9. Og så sørst du høldina. Hva god mener om at det her, og at det er ikke Guds rydde, og god for at God dømte det her, og han kommer å døme at det som 17 togene kommer å gjøre det samme. Vi samme døme. Ja, men så er det ikke at sukra og putra her. Det er remaste svavelrøyker et lorten. Her er legg med over. Det er remaste svavelrøyker et tikra lorten. Av hese grund gav godtøyr opp at ringonlisten. Først for ut i gyrndene av egen hjertum. Nå er det lister, ringerlister. Hva er det tøyr? Vile affections, vile til, det kan også tøyast hervelitt. Men også ringt, altså vanalitt. Til jeg sjalt tørre kvinner brøtt og til naturlige brudje. Ivru i hatta som er og i møte natturo. Du hever en natturo. Og at gjera sodomi vid tunne lika, men til er i møte tunne natturo.
Det er det. Det sier ikke alt. Tøy at du er ikke skapt til det her, og tøyne kynskøgn er ikke givet her til at det her. Og for det neste så er det ikke kynsløyv tar man gjør det her. Hadde ikke kynsløyv, hadde svina røy, sodomi, skjemtarger, synd, brøyto, du er sjálf tørra kvinnur brøyto. Tørra kvinnur brøyto. Hvor brøyto? Ter brøyto. Hva brøyto der? Ta naturliga brutje. Hva er det? Jeg vil ha saman vi som manne. Hva brøyto der da til? Iver i hatta som er i møte natturu. Det vil si det som er øvut. Og så leser vi videre, og så skiljer vi hva det er og i møte natturu, hva det er for nekka. Og somuløs østene mennene, færande fra somuløs østene mennene, til å si, kvinner gjør det først, og så mennene på samme måte, og hva er det som de gjør? Somuløs østene mennene, færande fra til naturliga bruken av kvinnene, men vil ikke langer bruka kvinnerne til det kynslige. Brent og i sunne gjernd hver møte i øren. Så hatt det. Hatt det er sodomi, det som til potra og kalla samkynne, og det er det bare. Nei, det er det slett ikke. Det vil si at det var det ikke, og det øyer det ikke være. Det er ingen ombering. Du har anka ombering. Du har anka ombering. Det er ikke som omskilter til for å gjøre det og det her, og du vel det selv. Og du brøyter tunna natturu. Du brøyter til naturliga brutje. Du brøyter til som er naturan til å være i møte naturene. Du brøyter til naturliga brutje iver i til som er i møte naturu. Ja, men så brøyter du naturu. Og hver er hon? Hon er ute av sjalvun. Du avleier til sjalvan. Hver kommer det fra? Fra høttenum. Nere i hjärsta. Hjärsta, hva er det til? Det er ditt innere medvitt til sjalvan, for du ert. Hva er du heldur til sjalvan? Heldur du til at sånn erst du bare, og du kan ikke gjøre vitta, hetta måst du liva ut, som onker danske psykologer nokker skulle ha sagt vitte. Reivrende freudiske psykologer. Så gonger du ut i liggen, og du brøyter naturen ut av sjálvun. Så løsner at kroppen veit ikke. Kroppen finner ikke for kjert på, og så begynner du på han ekka. Og ta brøyter du det. Og hva er det brøyt? Du bare forkvakla tingene. Du forkvakla tingene. Du har vendt tingene opp og nyer. Du har brangla nekka. Og det er i forståelsen og i trunne om tingene. Avskående om tingene. Det her det kommer fra. Det er vittløgningen. Det er avskående om tingene. Helter du at her og djever det ut og ganger at han åtta, så er du vittløyter. Du er vittløyter av en åre som er samkynne. Det året er vittløyter. Samkynnene er et satans år. Det er ikke et Guds år. Bibelen sier det at årene til Gud er å skuir år. Sjálv årene. The words of the Lord are pure words. Pure, det er skuir. Ikke bare røyn, det er skuir, det er røyn innan. Skuir. Nekka som skurst og skarst, det er røynt, om du skuiner et ljøs og at det som skuiner kjøkken, det er så det røynt innan øysene. Det er alt røynt det. Det er ungen liggen og hverjen til øynast av Guds åre.
Det alt til sannløgje tverstur i jøgn. Tog sier reformationsbibelen om Mario. Ikke til at den gamle danske, hun sier ikke at Maria var en mø. Og King James Bibelen sier ikke Mary was a maiden. Men Bibelen er Dal og Victor sier at Maria var en modj. Og en modj. Og så først du hitje på hva det er. Hva er en modj? Og en ung, avgift jenta, som kan være jomfru. Men det er ikke givet at hun er jomfru. Det er ikke givet at hun er jomfru, men hvert vær avherslan og i Guds åre, var det at hun var en ung avgift jenta, eller at hun var en modj, når at hun var en jomfru. Det var det at hun var en jomfru. Tog det at røyna og skuira Guds åre, og det kom jo først King James Bibelen. Tog en modj av danskun en mø, og av enskun av meiden. Så du hever tilsvarende år av øren malen, men det er bare 8 år som er til rette året, og det er jomfru. Tog at Heilig Anden kom iver henne og er noen en kjent mann. Hun var altså jomfru. Og det er tegnet som Gud gav Israels folk og Jesaja 6:14. Så en jomfru skal være ved baden. Og en ung modj skal være ved baden. Er ikke tegnet av nøkens leie. Ungar modjar være ved baden kvandet. Avgiftar ungar hårer som sprayas under bøyen for hver som helst. Det er være ved baden kvandet. Men det er at en ung jomfru være ved baden. Det er et mykje tekjen. Og det er det som hender ved Mario. Og som løs oss med mennene færande fra den naturlige brudgen av kvinnene, brent og i sinne gyrnd kvør med i øron, men vi mannen virkande hatta, som avsømelitt, som jeg begynner å si hvordan det var til Evas madranker, rævelitt. Altså det kunne ikke det måtte nesten ikke siast. Og jeg var trøllvaksen, Arne hørte det nevnt og tås om, eller halvvaksen. Og hva det var om det var i ordan, det var det så slett iverøver ikke. Ikke bare i heimen jeg vaks opp i, men i alle bygdene og i alle fergen. Ta i alt var i ordan, og det ble dolka og jøgnen KVF. Virkande hatta som av sømelitt, og mottakande i seg sjálvun, til virle, vittlosunar. Til høyre, hvordan jeg har tåse, og det stendur ui her. Virle, vittlosunar, det merker endurgjald for sånne vittlo. Virle, vittlosunar til kvarsfall. Virle, vittlosunar som herskelitt, til å få et endurgjald. Diarré, gonorré og AIDS og hva var det? Her er trett de som livet og i slukken livsstøyle, livet og i meal, 30 år stittere enn andre folk. Hvor? Du tar så øyelig utsett. Det er så øyelig utsett. Og kanna du at her, det vil jeg giftast her i fargen, men kanna, det er og kanningar gjør der, her som folk som liv og her som livsstøylen her, som så det mittar. Hvordan det var personer til hava? Det er vanligt, altså, alt nere fra 100 er ikke, opp til 500, alt er at 1000 personer er vanligt. Nå vet ikke hvordan det er i fargen, men her som hatta finst, eller her som de som gjør at her i størrbyen, New York og San Francisco og Chapmanhavn og Ærastandet, her blod det på handamåten. Og nekka livlengt kærløksforhold finst det ikke. Det er ikke kærløk. Det er ikke det som det dreier seg om.
At jo botten grund om vittløying, skjemdarger, sint, og svunarui. Svunarui. At det egentlig ikke kynsløyv. At det ikke kynsløyv. Så kunne man lese hvor jeg er her. Så færer vi til 4:6:9. Fyrra Korint 6:9. Vita tid ikkje at hinner euratvoisu skulle ikkje arva kongadømme Guds. Ver ikkje vittløyder, kvarsi siløysingar, eller avgoda durskarar. Det korran i middelen her. Eller hårdomsfremjarar. Siløysingar til kinslitt. Hårdomsfremjarar til òsen kinslitt. Eller kvinnolatier effeminate. Det menn som latast bleiter, men tar gera seg, tar velja nekka her. Tar latast vera kvinner, men det det der ikkje, og oansa hva tar føla eller halta, så du føla eller halta. Så det der ikkje det. Tar det bare åtta gera til at føya til lignende ut, og feisa til som der og du tar slipper der angan tog undan. Oansa om det leta skjer undan seg, og operera og mala seg så, og gjera seg som omtar vår rikkinn, så vera der da angantui. Og ferast du av neten, og du et eller annet vi merker akkur YouTube-video, så sørst du sørst du pikk litt anledning her, så sørst du ganske ganske vi merker akkur video her som slukt vi vidgjørst, sækliga. Og så sørst du et lyd i anled, og du stekkar til at det med som har malet som kon, lengt her, men at det med og du tryster og altså! Og så vil han kallast en hån, eller en høn. Han og vær alltid en han. Det eneste som du har nå til en gjelding, som heldig seg være kona, og malas som kona, han stadig en han. Han skår kinskøkene undan seg, så kan han operera brøstet på seg, og hvert void det brøyder han ikke. Det brøyder ikke hans DNA, eller kromosom, sammansetningene, eller nækka. Det som du var født og som, det du. Det er du alltid. Etla hårdomsfremjarar, etla kvinnolatier, det transvisitter. Etla missbrukarar av seg sjolven vid mankine. Abusers of themselves with mankind. Mankind til folk som holdt. Men mankind egentlig òsne først og fremst kaltkine. Tror jeg det stender i 3 Mosebok 8 at a man shall not lie with mankind as he doeth with womankind. Så mankind mankind. Det mannkine, til å si mævor, til å si kaltkine. Sånn skal du lete Guds ord opp ved Guds året. Vi har løyt atter til rautene og finne definisjonene til tingene. Leviticus det 20. Og 13. Om ein mævur øysene ligger vi mannkine, så han ligger vi en kvinno. Ligger vi mannkine, lieth with mankind as he doth with a woman. Så at det.
Og Leviticus 18:22. Du skal ikke ligge vi mannkine, ons og vi kventkine. With mankind as with womankind. Kventkine. Det anstygt. Det anstygt. Og til en såring anstygt at hun flokka til og til luftstølen sammen med tøymen som ikke arver og så rydde. Så alvorligt det her. At det ikke en bagatell, og at det kan slett ikke ombærast. Du har ånga ombæring. Og du har heller ånga ombæring for at halda viasen her, eller kora tommelen opp, eller stolasen her, eller djeva det vihalt, djeva det vind i seglene opp av nekran måta. Tid som min alder og eldre, tid vita sannløygan. Men jeg vet hvordan det glien, og hvordan det bare fylgja vi, at sånn tøyen det. Ja. Og så vita det minnast. Men sannløygan det han at Bibelen kjenner det slett ikke. Det var vattla lisjan øyna for jøkken og tikka løyve. Og så kallar det tikkum tryggvande. Det sannløysen omdekun. Ramsan i Romerbraun 8, hon fortsetter så, i vers 28. Og enn ta som de lykka i øy at atterhalda god i kundlaga søgnon, gav god tar iver til at atterkastelet sinne, at gjere hessa loter som ikke sømeliger, verande filter vi allar i euratvise, siløyse, vansku, adgjent, illviljaskapet, fotler av øvund, måre, trattna i svitje, ønskapet, teskarar, bekbøytarar, hætarar av gode, hætursfotler, hukkumauir, reiparar, oppfinnarar av ytlun tinkun, foreldrun avlutner, utan skil, sottmalabraudarar, allar heksenar, utan naturlian alsk, av semjeligir, av miskunnsamir. Kvarjer kjennande døm gods tar som fremja slukka lote. Hva byrjar det vi? Det byrjar i vers 24, 26, 26. Sodomien, eller siløysen fyrst, som fører vojar til sodomie kjattekon, som det var femt. Tidje tiltekon, og det hangur atekon. Du må ennå for spola det av der vid Guds åre. Du skal ikke finnes uten en høtt eller hjärsta. Det en liggen. Ur enda tarme og i annan det en liggen. Hver kjennande døm Guds at tar som fremja slukka loter verdig til deia. Ikke einans gjerrinar som, men av hona og i tøymen som gjerra tøy. Hetta patches, ta gjer, hetta her, og det hever også ni hona og i tøymen som, det kanskje ikke gjerra, det kanskje ikke gjerra sodomie, men det av hona og i tøy. Og da kjenner Guds døm at tar som fremjøsløkke loter verdig til deia. Og det gjerra nekla oss ned til at det godleis. Og så har det hon og tøymen som gjør det som de ikke gjør. Så det parster av det, de dreier som og løgn, de har samme anta. Var det av gode, var det rønsa, hadde Guds anta og hadde sannløkans ljøs uisar, så hadde de ikke talt det her, ikke givet det vi halt, og stadig i møte. Søytan Peter 2:6. Og brøydande stægir Sodom og Gomorra ivri øsko, avdømde tør vi en kvølving, gjerande tør til at firedømme tøymon, som atana skulle liva av godliga. God dømde Sodom og Gomorra.
og gjør det tar bøyner til at fyrdom for de som 18 år for å leve av godlige. Hvordan honker det sammen? Jo, gjør det som de, så får det samme døm som de. Sånn gjør man et eksempel ur en tinge. Jeg sier folk som levde så og så, at her og her Jack Fyre sier, han dømte de fire til og til. Ja, fire til som 18 år, 17 togene for å gjøre det samme, de får samme døm. Annars gjør året fire døme, et eksempel, ikke mening. Hvis en person gjør et rævlig ting, og to som valgshave gjør et eksempel ur hånden, to flanger han, to setter han i myrkestov og i 2 døgn, for at henne skulle suttja, var skvært, til så alle hva han gjør det, han fikk det her, til for at de skulle få det utviklet gjørst, ikke gjør det samme. Så har vi gjort et eksempel ur til øynene, for gagne eller avværingsene til linnen. Det det så galt at du måste forklare ting. Folk forstår ikke. Vet du hvor folk ikke du huksa langer? Du er given å lese år. Hvis du bare huksar, men hvis du bare har sagt filmer og video og little tekstbrott, 3-5 år, annars ikoner, trust her, og så høyre til her, og høyre til her. Men du omgang til å lese, bare lese, så du ikke huksa. Du huksar vid åren. Du måste läsa för det är att du huxa. Det hänger samman. En läsande person för att du har väl att huxa. Han säger att kognitiva förlöjde öppnas och letas upp och människt är av att fylla tankarna och fylla en sövtråd och fylla en och suttja och då huxa suttja en tanka från början till ända så att man flykter. Og fylgja tinkum. Judas vers 6, vers 6. En ta som Sodoma og Gomorra, og stegin i kringtøy, det var 5 stegir her. Sodoma og Gomorra var det største, så har trudger ære som god dømt i øysene. Seboim og et eller annet. Og stegin i kringtøy er lykkan hatt, djevande seg sjálv var ivet til siløyses, fyrst. Det sa stå øysene i Romerbraun 8. Fyrst var det siløyses. Gyrnden er at det gjørsten av vann er sin egen likam, men her sørst du stadigvæk ikke sodomie, men her kommer 18 år. 18 år god til å give deg opp øyne for, så får det ut i det. Leser du Romerbrevet 8, så gjør god falt jo opp trutjaferer, vers 24, 26 og 28, stendet da, er visse grunn gav god deg opp, er visse grunn gav god deg opp, er visse grunn gav god deg opp, og så kommer det lenka ramsan av den skittunen, og så stendet det til sørst at det er verdt til deg, det er Guds døm, det er tanendalige, ikke bare deg, men også de som halda vitt ham. Ja, men de som halda vi og en tinge, de er samsek. Sørst du, det er problemet, for at jeg får halda til at det er alt av skiltet. Og det er vittløyt av øynene året, øynene satans året, er det vittløyt. Øysene tar som evnokta jomfru føyingene, tar man dama vel bøybna seg alle Victor. Og hun var bare modj. Hun var bare modj. Så det finnes alt og falslærere og falslærere som legger seg på et sannløkene og sier seg ved en part av kristendommen. Det er folk som evnokta Jesus Kristi goddomløyga, evnokta trøyøyndene og evnokta opprørsnene, evnokta bortrykkingene, evnokta Jesu likamlige attukom og mittelandet også evnokta jomfru føyingene. Men det er bare 8 ting av negvun. Og også tar som sier Jesus vil ha skapt han, tar finner det i Bibelen til alle Victor. Men det finner det ikke i King James, eller til gamle dansko, eller lutherska Bibelen. Det finnes det ikke til røyne sånne Bibelene. Til sånne Bibelene, reformasjonsbibelen, finnes det ikke i her. Og jeg heldur til at Maria skal ha vært en modj. Og ja, men det kan, så her er det en halvan sannløyga. Og så løsne bryggva du, så løsne byggje du bror i vitt lignende. Ja, men,
de som av sannløgene, de vet at det som vær, og en mått kan være en jomfru, så det finnes det slæ. Nå, det slett ikke finnes det slæ. Du bygger ikke brøyre ut lignende. Du brenner brøyre ut lignende, og stender fast vid sannløgene. Og lyser, og stender opp og lyser, og prætiker, og lyser Guds ord, lyser sannløgene ut. Så at de som i lignende må suttje ljøse og komme iver om. Halleluja. Hygg. Nu tar jeg enske King James for det her. Proverbs chapter 30. Verse 5. Every word of God is pure. Every quote, every sentence, every saying, no, every word of God is pure. Hva merker det så? Det merker altså at hvert år, alt det som det ber visser, Tui brukar Guds Biblia reservera i år. Brukar ikke 8 hvert år. Som i år som jo skiten. Det dolkai. Men Bibelen brukar røgnår. Bibelen røgnår. Guds år røgnt. Tøy ein for Biblia som hever året homosexual standandi i seg ein satans perversion. Bøga til fra mer. Hever du ikke en King James Biblia, ordentlig King James, så hever du en satans perversion, ikke av Guds år. Nå, du hever en som kallar seg Guds år, men ikke det. Hvert år tja gode skurst. Du sagt en god boa om man fri her. Hvert år, every word of God, tja gode, kvært jeg hva det? Det rønt? Godt? Det skurst. Skurst. Det sier sannløygan. Salmer 119, 140. Tutt år sera skurst. Tui elskar tun tænare te. Tutt år sera skurst. Men her står hvert år. Så det hvert år. Ta det så kommer til Our Father who art in which art in heaven, hallowed be thy name. Hallowed. Så du, her stender ikke holy is your name. Her stender hallowed, to hallow, til at halka. Og tar man så dår uslensk, så, ja, men helgad verði ditt navn. Helgad. Ikke heilagt verði, så det ikke heilagt nu, så ber man om at det må bli heilagt. Helgad, det merker at det skal halgast. Det merker haldast heilagt, ikke godsbottast, ikke færast eurat vi av okkun som kjenner det og øyer det, og middel mann at det skal haldast heilagt. Halga vere navn tutt. Hikker du så etter gamlun anglosaksiskun fær var bønnen, og i anglosaksiskun Bibelen fra 600-tallet så stender halgad.
H-A-L-G-A-D. G-A-D. Jeg har gjort det på det. Og gamla danska helliget vorde ditt navn. Ikke helligt. Og båar bøyblene tjatekon som de sleva iver stadvekk, som råknet som tver satans perversjoner, sier høylagt være navntøyt. Og til satans lign. Guds navn høylagt. Det skal haltast så høylagt som det til bønnen. Og jeg lette ikke petti og nær, ja, men hatt det var Fredrik Petersen, og i 1800-talen, han som okkara, vi haltast, han skriver sånne salmar og kyrkjer og bygdar, at okkara fetra har sitt i øyne øld, vi er salmabøk av kyrkjebåndsjen og sundsjans av salmar. Jeg skuit i at det. Det likner øyga vel. En 1000 år gammel liggen er stadigvæk liggen. Katolska skøtjan kom til i 300 nekka. Hun stadigvæk katolska skøtjan for tog. Og Guds år det øyneste som vi halda kom til. Jeg husker i en morgen, jeg bare ikke nevne det, jeg husker i en morgen at øyne for seg råkna jeg som en evangelist luthersk kristna. Evangelist luthersk. Kan jeg si at det er det? Nå en evangelist, en bibeltryggvande mævur, som endurfødder og frelstur av evangelieboane. Det er det eneste som det er det eneste som nekkan vil være. En bibeltryggvande mævur, hon er min lærer, Bibelen min Guds lærer, og frelstur av evangelien. Ta jeg hugsa om at det her evangelist luthersk. Og alt det som Luther skal lære, det akkurat som at teka lutherske lærerne. Du kan søtja en 5 sannløgspunkt, og så har du kanskje 5 babylonisk, egyptisk, babylonisk, høyen ting som i katolske kyrkjen, som sånn råd til Babylon. Så har du flettat her sammen. Så har du en godmåla og en lorst, en godmåla og en lorst, en godmåla og en lorst, sammen, og i påsannen, god og lorst. Det er det som lutherska kyrkjan Hette er Guds god. Og tål du ikke til, så det tog at du hever en annan andan Du tror ikke alvorlig til å rønsast. Og hva du hever rønsa med, det at bytja øynans av Guds skuyru år. Så stender atter i Salme 12, 6 og 6, åren til Herren skuyru år, stender selma her. Årene til Herren, årene, the words of the Lord are pure words. Årene til Herren skuyr år. Som silver rønt i en brasslån av gjør, skurga i kjeiferer. Du skal være teg og Herre, du skal varvøyta teg fra hese at over hver at, øyne hver at som Guds åren grøm. Og særlig hendan atten nu, fra Asjandra Øynefors og frametter, som den laodikianska tøyen, hun Guds åren grøm. Hun ønsker at torstøyna tøymon. Hun ønsker at forkomman, hun ønsker at røntja Guds år. Og så gjør det bøybel, at han bøybel. Det øyneste at de dolka seg sjálv. Det Guds bøybel stend stadigvæk. Som god var livor vi i 1611. Får noen smavis finpussinger fram til 1693, men hette hon.
Halleluja. Takk og lov. Ja. Takk og lov. Årene, ja. Årene. Hikk. Nu kommer 17:2 til min her. Jeg har aldri lest det her. Det er godt, også godt til meg at vi gjør disse videoene. 17:2 Langt av Paulus døven var det for å rønja Guds ord, spidla, pervert. 17:2 til vi ikke som mennesker som spidla Guds ord. Og her tar som spidla Guds ord. Fra 18 for så fremme til, tar tål ikke at det her, at det stender spidla, eller korruptera, til tar fotler og i korrupsjon, og fotler i langslig etter et korruptera Guds ord. Og til det som tar djeva det kun ut, til korrupsjoner av Guds ord, og tar kun ikke lett at det standa at ordet er korrupt eller spidla. Tar brøyda det til peddel. Peddel til at gjøre handelur. Peddel. Handla vi. Og det gjør det øysene. Men det minne enn til at spidla. Til det Guds akæra. Og Jeremia 23:6, og Gud akærer sine prester, for de har spilt hans år, og tar det årene selv. Det til dømes å skrive mødj i stedet for jomfru. Ja, men året mødj så nek flottare førest, altså. Det finnes jo fra onkel mann, ja, fra onkel enderføtten drumpe, fra skaparsett som et laksåret. Eller til vil jeg være vel satter med til de føyne i fargen. Så har det ikke gått anta, Dahl og Viktor. Jeremia tog at det som høgt i mann-eion, til en anstikt i Guds eion. Tog færre bøyblen til Dahl og Viktor er søplast. Det er for å skrambla nye. Det holdt her oppe nå. Og først King James så pikkeløytel. God for å kappa tog av. Så det er for å skrambla nye til helvete selv som det kom fra. Og Guds ord kommer å standa. Altså, nu tek du munnen for fotlandskjører. Jeg prøver ikke å svære der øyne året for den der dum og favitsko. Guds år evigt. Thy word is forever settled in heaven. Salmo 109. Thy word is forever settled in heaven. Og i evenløgene hever God sånt år. Men det som så hent av gjørende til at God har givet sin år, og så det skurkai. Og gjennom brasslo av ni av gjør ferir. God har rønsa. Og det som han gav, opprunnelige var vi uiblåstre. Og God har lov at varvøyda sånn i år, men det var ikke hver i år til hver han gav opprunnelige. Du måst takka til vi trygg som du nu hever. Og God sier til selv at han har skurkat det, og gjørende, eller av gjørende, ferir. Rønns og skila det her. Ja, men du har så trøttla trygg at opprunna han ritt, så kommer alt man sier at opprunna han ritt. Du har alltid sett det, og du har angen sett, så du sier ikke om drar. Det kommer ongan, så du, er så dum og greit høytene det har vært trøttla trygg at opprunna han ritt. Det kunne dodja vi, vi tog trinne der deier. Det en deitrygg. Den eneste tryggven som nekka til jeg har Guds år, og til denne bautjen her. Jeg har Guds år, til denne bautjen her. Og jeg har tøtt han til det her. Og det arbeider vi nå ved at skurka en mål til det første til ikke ordentlig kommer på plass enn. Henta en lio. Jeg skulle lese Jeremia 23.
Her som god akærer søgnar prestar og at her. Og i møte falskum profetum. Ja, det svika profetar mellom falskje. Ta jeg etter folk, etla profeteren, etla en prestor, skulle spyrja til. Så hette slutjer, altså. Og hva vi våger profeten, etla presten, etla falskjen, som skal sia, bla bla bla. Så sier Herren vers 36, og byr i Herren skulle til nevna oi møyra, til at hver som hans år skal være byr i hans, til at tid hava spilt, ye have corrupted, årene tja henne levande gode. Tid hava spilt, årene, tja henne levande gode, tja herra herligarna gode varun. Her har vi skriva 17 Korint 2:16. Du hadde til. Guds år er ikke åt handa vi, og så rundt på for det sammen, så er det at du vet ikke. Og Guds år er grått. Spilt, så er det til. Er det sodomitter som er synd, så er det sodomitter som er brukt, ikke kallskøtja, eller homoseksual, når sodomite. Så fører du tinge atter til Guds egen definisjon, her som Gud sjálfur lyser og gjever søgnar konnotasjoner ta tinge. Så først du Guds tankar ta tinge, så er du Guds tankagongt, så er du ho Krists, ikke tan dolka i hoen som kring var førja gjev der kvarskvald. Årene, ja. Johannes 6. Johannes 5. Jesus tåsar vi fariseeren her. Fra vers 44. Hvordan kunne tid trykva som teker med de høyere kvar fra øren, og søker ikke tann høyre som kommer fra god i øynans? Hvordan kunne de trykva som lever et liv her som de søker å få høyre av mannen, men søker ikke høyre fra god? Så lever tid et troar liv som for å være satt av mannen. Så er det ikke fire gode. Så sier Jesus, hvordan kunne du trykva? Så trykva det slett ikke. Du tror bare hvis du kjenner og ganger vi og lever fire og sammen vi gode. Og du gjør fire han, så tror du. Det vil si, så er du en tryggvante. En sannur. Hugsi ikke at jeg vil akæra tekkum for fægirnum, til øyn som akærer, enn ta Moses av kvann til trøsta. Til at hadde til tro Moses, vil du tid haft tro mer. Til at han skriva i omme, hver, og i Deuteronomium 18:15, Deuteronomium 18, vers 15 og 18 til 19. Her skriver Moses at Gud skal vise dem opp en profet mer lykan. Og han ser støye. Og han skulle dakta. Så det var Moses som Jesus. Det var ingen andre enn Jesus. Mohammed profetor djevelsins. Kan holde seg hver en araber og lorsta enda fargen. Du er åtta gjerne til å vende til trygg var Jesus Krist. Han er den øyneste som kommer bjerga der. Han er den øyneste som kan fyrirgjeve og vaska borstututna sinter. Mohammed døy i øysene sintun og øyler og skrujer i høyde hole helvete bøyt i nu hesa løtu. Kan jeg fortelle der. Og en argentinsk 16 år gammel jenta som var deg. Hun døy, men kom atter. Hun var deg og trykker til en tøyma. Hun var i helvete, hun sa Mohammed i helvete. Hon sa Johannes Paul annan pava og i helvete.
undra det med ikke en pinn, og undra det med at Mohammed er helvete, ja, men det vet det. Det vet det at han er. Det er bare en frelsere til Jesus Kristus. Du har ikke gjøre til å vende om til trygg og hansere, eller er det verdt av i heim helvete? Tenk til livet. Du hadde til tro av Moses, hadde til tro Moses, ville du haft tro mer, til at han skriver om meg. Men tid trygg vi ikke skriften hansere, hvordan skulle til tryggva, legg så merke til, åren møgnon. Åren møgnon. My words, how shall you believe my words? Og hans år jo skur kvørst, år tja gode skurst. Ja, men det er Guds år. Og ja, men Guds år det ikke hebraisk og griskon. God hever givet okken da og en mal som han hever skurka og rønsa og gjør til hømsmal enda tøyeren her. Han har givet der av enskon. Nästan kvart mansbarn gör en dor engst och kan lära sig att läsa en King James Bibel. Halleluja. Här är signa det som har lust att det ner, styrk dig, vaska dig, rönsa dig. Haft liggande bort fra dem och haft hjälpt dem att skilja till östningen bara en styck år. Trust du en år och brukar det och teker tankegångarna och definitionerna vi som samfunnet ger till ordet så brukar du liggen. Och så talar du liggen. Och det var omöjligt att bråta. Du måste komma vid en ordet som sannolikt om det och tala till ordet så förstår du bråta. Halleluja. Guds ord som en hämmare. Det älter. Det svör. Det smyger i köknen. Kvetter. Halleluja. Takk og lov. Signa konan stakkan, Herre. Varva okken og rønsa okken mitt under året og Jesu navnet. Amen. Jeg har okkur anna. Ja. Matteus 24. Himmel og jør skulle genga under, men årene tjamer skulle ikke genga under. Årene tjamer. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Johannes 16:8. Hese år tala Jesus. These words spake Jesus. Hva stendur i Bibelen til alle Victor? Etter at Jesus sier tala hetta. Etter at han har sagt hetta. Hver er året år og i tog? Du blekka det vekk. Hese år tala Jesus. Og det er her. Gjør så vel. Amen.